Ja, da ser vi på løsningen her. To hele 4-7 deler. Da trenger vi å dele rektanglene i 7. Da lager vi to hele rektangler. Så har vi et ekstra her som vi skal ha de ekstra delene i. Begge de øverste her skal da skraveres. Så skal 4 av de 7 delene her skraveres. Vi kan jo rett og slett bare telle delene her. 7 og 14. 15, 16, 17, 18. Dette er da 18 7-deler. Så er det da 3 og 5 sjettedeler. Må vi dele inn i 6 deler. 4, 5, 6. Streka i rektanglen. Klart. Og så skal 5 av de 6 delene her nede også være gravert. Da har vi 6, 12, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Det blir da 23 sjettedeler. Så vi går på å gjøre om til uekte brøk. Her har vi 9 firedeler, og da når rektanglene deles i 4, der har vi 4, 8, og så trenger vi en til for å få 9. Vi skraverer da 4, 8 og 9, og da ser vi at vi har to hele. Og så har vi en fjerdedel. Sånn. Så er vi over på 12-7-deler, og da må rektanglene deles i 7. 3, 6, 7. 7 pluss 7, det blir 14. Så vi trenger bare to sånne. Først de 7 første, 8, 9, 10, 11 og 12. Da har vi to hele, og 1, 2, 3, 4, 5, 7 deler. Dette er da en annen måte å gjøre om mellom blandet tall og uekte brøk på. Som kanskje er litt enklere hvis du ikke er så sikker på denne utregningen. Okay.